Da lager jeg en kort introduksjonsvideo til øving 22. Og jeg skal bare gå gjennom den da i prinsipp. Det er to Lagrange-oppgaver den gangen her, fordi at det er Lagrange er viktig, så vi dedikerer hele øvingen bare til Lagrange, der begge oppgavene er relativt kort, men det er en story rundt det. Så det her dreier seg da om nyttemaksimering under bibetingelser. Og da har vi altså Lagrange-betingelsene, relative ekstremale punkter under bibetingelser. Og det du reiser om her, det er at du har fått jobb hos Molde Taxisentral, og du skal ha en lang helg fredag, lørdag og søndag og jobbe. Og da har du to goder. Gode 1 er bensin, og gode 2 er pølsemenyer, altså mat, som du skal bruke da og ha M antall kroner som du må holde deg innenfor i løpet av den helgen, og da må du velge da hvor mye du vil bruke på bensin og hvor mye du bør bruke på pølsemenyer. Og da setter vi opp her en budsjettligning, det er ligningen her nå, ligning 7-3, og det som er et mål da på en del ting når det gjelder økonomisk teori er nyttefunksjon, og vi antar at den nyttefunksjonen er gitt ved denne ligningen her nå, altså denne, og den skal vi bare anta at vi bare får gitt i fanget. Og det vi ønsker da å maksimere nytten der under den bibetingelsen der nå, nemlig at vi må holde oss innenfor budsjettet. Altså typisk optimering, i dette tilfellet maksimering, der vi da skal holde oss innenfor budsjettet den aktuelle arbeidshelgen. Så da bør du ringe en bjelle med oss at ja, dette er jo akkurat en situasjon for Lagrange. Og når vi gjør det, så ser vi her det første oppgaven, så skal vi, oi sann, var feil. Så skal vi gjøre om der igjen. Så skal vi gjøre om ulikheten til likhet og formulere det kort som et maksimaliseringsproblem. Og der ser du at det er en fotnote, og da leser vi fotnoten. Denne oppgaven er veldig kort, og svaret står egentlig i teksten. Og hovedpoenget med denne oppgaven der er bare å formulere problemet slik at vi får det inn i de rammene som er på Lagrange-formen. Og hvis vi da ser i kompendiet, så ser vi at det her er rammene for Lagrange-teoremet på side 421 i kompendiet, da vi har en Lagrange-funksjon, og en eller annen bibetingelse da, som står her nå. B av x er lik 0. Så kommer oppgave B, og oppgave B den er da ganske stor, og det er den som er hovedoppgaven, nemlig å vise at maksimeringsproblemet fra oppgave A er gitt det dette her nå. Og da er det hele Lagrange vi skal løse. Hvor da x og y er gitt ved i ligning 7, er den optimale kombinasjonen av pølse og bensin og pølser som gir størst nytte, størst u altså her nå. Det er den som skal maksimeres. Og da ser vi det at bruk Lagrange-multiplikatoren, så det er da står eksplisitt at vi skal bruke Lagrange-multiplikatoren her nå. Og så en liten ting jeg også vil si, en fotnote, det er bare en teknisk sak som vi ikke skal gjøre noe stort nummer ut av. For å være helt sikker at vi har et maksimering, ikke minimering, så må vi egentlig gjøre mer analyse. Og det jeg bare sier i den fotnoten her nå, som er ganske lang, det er at vi dropper å gjøre all den ekstra analysen. Vi antar at det stasjonære punktet vi finner, eller den kandidaten vi finner når vi bruker første derivasjonstesten, i begge retninger, x-retning og y-retning av Lagrange, da, at det faktisk representerer et maksimum, og ikke gjør mer analyse enn det. Og så da liksom holder vi oss liksom til det aller viktigste kjernevirksomheten da, til Lagrange. Og da er det en del jobb her nå, her ligger oppgaven, og da er neste oppgave her nå, det er å bare skjønne at når bensinprisen er 10 kroner literen, da, og pølsemenyen er 40 kroner, la oss bare si det, hva blir de numeriske verdiene av disse der? Så det er bare en veldig ren innsettingsoppgave. Og til slutt så skal vi tolke, oi sant, og til slutt så skal vi da bare tolke oppgaven i C. Hva det betyr. Greit, så er det gruppeoppgaven, og den er også Lagrange, akkurat samme, og her kombinerer vi økonomi og logistikk på en veldig god måte, og vi synes i om å ringe at dette er en god oppgave, der vi har to kraftverk, i Rensvika og i Ulvund, og kostnaden ved å drifte kraftverket der, antar vi er dette, altså skal vi se, kraftverket for regnsettet dette, og kostnaden ved å drifte i Ulvund er dette der nå. Slik at da blir totalkostnaden ved å drifte disse to, det er da bare summen av Rensvika og Ulvund. Bare summe disse der. Og når vi summerer disse to karene der nå,
Da får vi dette. Og da er det selvfølgelig et minimeringsproblem. Dette her, i motsetning til det vi hadde i stad, var et maksimeringsproblem. Og så antall megawattimer samlet per døgn er gitt ved kraftverket her, og at vi da har en avtale at NEAS har da en kraftverket, har da et eierramme av kraftverket, har en avtale med Norsk Hydro i Sunndalsøra med å levere 500 kWh per døgn til en fast pris. Altså summen av det en X-en og Y-en, altså summen av det de to kraftverkene leverer, må summeres opp til 500 MWh i døgnet for å liksom opprettholde avtalen de har da med Norsk Hydro på Sunndalsøra, som er en stor forbruker av strøm. Og da kommer oppgaven her. Hva må fordelingen være for de to kraftverkene for at NEA skal minimere kostnaden? Så her har vi et minimeringskostnadsproblem, og så har vi to fotnoter. Så da må vi huske på det. Det vil si finn X stjerne og Y stjerne som gir minst K, og bruk Lagrange-metoden. Selv om, som vi viste da i teoritimene, så er det altså mulighet å gjøre det i dette tilfellet her også på andre måter enn Lagrange, men her blir vi eksplisitt bedt om å bruke Lagrange-metoden. Og i tillegg så står det en liten sånn teknisk sak som vi ikke skal gjøre noe nummer ut av, er at du skal få slippe å gjøre mer analyser for å se at det faktisk er et minimum vi har, og ikke et maksimum, og slippe å sjekke randpunktene og sånne ting. Det er bare litt sånn tekniske ting for at en oppgave her ikke skal bli uoverkommelig lang. Og da må vi bruke Lagrange på samme måte og sette opp problemet og løse dette her nå. Og da ser vi egentlig da i kompendiet som vi lover å ha med på eksamen, på side 421, at her står nå egentlig oppskriften at vi først må skrive opp Lagrange-funksjonen. Og da har vi Lagrange-funksjonen her, at den F-en i vårt tilfelle, det er jo kostnadsfunksjonen. Og så må vi se hva G-en er restriksjonene. Det står jo egentlig ganske tydelig da i oppgaven her, så vi der sier eksplisitt hva G-en er. Og så må vi da bare derivere i X-retning og Y-retning av Lagrange. Og da får vi altså tre ligninger og tre ukjente, og så løser vi det på samme måte som vi gjorde da i teorivideoene. Men altså, legg merke til det her, at egentlig den strukturen på hvordan du skal løse dette her, slike Lagrange-oppgaver, står på side 421 i kompendiet som vi lover å ha med på eksamen, slik at her har vi egentlig disposisjon til hvordan vi skal gå frem i oppgaver. Og så er det bare da i dette tilfellet å se på akkurat den modere funksjonen K av X kommer i, som vi skal se på i dette tilfellet, og akkurat denne budsjettligningen, eller restriksjonen, eller bibetingelsen, om du vil, ligning 714, som vi må se på her nå, og bruke det og regne ut der nå. Og så kommer det her da, at når vi har funnet da X-stjerne og Y-stjerne, så er det bare å finne ut hva minstekostnaden er, og da er det bare å sette inn X-stjerne og Y-stjerne inn her nå. Og det å forstå at det er bare det, at det er en veldig kort oppgave, det er det som er liksom greia med oppgave B, å forstå hva vi spør om, og at den er veldig kort, for det at, slik at vi ikke regner oss bort på det der nå. Så oppgaveforståelse er det avgjørende der. Så ser dere igjen da at jeg har laget en sånn 3D-figur, er at kostnaden er en sånn 3D-dimensjonal figur som dette her, men nå skal vi holde oss på den stien her nå, den gule stien, for det at vi må holde oss innenfor bibetingelsen vår, eller restriksjonene våre, om at vi skal summen av kraftproduksjon, eller energiproduksjon, skal da være lik 500 kWh per døgn, sånn som vi har avtalt med Norsk Hydro. Og da ser du at vi må være på den gule stripa der nå, og da begynner vi å se at dette her er akkurat samme maskineriet som vi hadde da i teoriøvingene tidligere. Så kommer det en utvidelse av oppgaver som vi synes var veldig god, nemlig at NEAS opplever en økning av etterspørselen på strøm per døgn, og at de da vurderer at Ulven kraftverk skal da øke produksjonen med opp til 120 megawatt-timer per døgn. Og at det koster 10 kroner da, per megawatt-timer per døgn og ekstra å øke produksjonen med den raten. Og da ser vi at den nye kostnadsfunksjonen blir dette her nå, for nå får vi da en såkalt epsilon, og epsilon er da vi kan da velge om Ulven, epsilon, er det antall megawattimer per døgn som NEAS bestemmer seg for å øke strømproduksjonen med for Ulven kraftverk. Så kan epsilon være null, da er vi tilbake til gamle systemet, og den kan maks være 120. Men da kan det være noe mellom epsilon, da, det tallet der nå, som ligner på en E, men en gresk epsilon, det kan da være mellom 0 og 120, det står jo der nå. Og da er spørsmålet. Da blir også den nye kraftproduksjonen dette her, og fordelingen
nye optimale, så det er bare oppgitt. Det skal jeg heller ikke regne på. Og da står det også her hva den nye kostnadsfunksjonen i optimum er. Det er da den gamle funksjonen som vi så på i forrige oppgave. Og så får vi da et ekstra ledd, ser vi her nå. Det er dette som er ekstra ledd. La meg ta og rydde opp litt, for det ble litt mye her. Vi får altså et ekstra ledd her nå, i tillegg til gamle kostnadsfunksjonen. Så der er den ekstra kostnaden vi får. Det er det altså den der ekstra kostnaden vi får ved å øke produksjonen på Ulvund kraftverk. Og som sagt, disse ligningene her skal vi altså ikke vise. Det er bare oppgitt i oppgaver. Så en del av oppgaven her, selv om selve løsningen er ikke så veldig lang, er å forstå oppgaver og sette seg inn i oppgaver. Og da står det her nå at vi skal vise, og så står det her nå. For å oppnå tilstrekkelig dekningsbidrag har økonomiavdelingen til NEAS satt at ekstrautgiftene ikke skal overskride 55 000 kroner per døgn. Og da, og med den betingelsen og med den informasjonen så skal vi da finne ut at den nye produksjonen er 250 megawattimer per for begge kraftverkene. Det er det som gir det minste kostnaden per døgn. Og det skal vi vise her nå. Og da står det igjen, så kan jeg stresse det her også med fotnote. Og da står det. Denne oppgaven er litt vanskelig, men det er ikke mye regning for å løse den. Så det er ganske kort da, og da skal vi vise at ekstra, legg merke til det som står her. Dette er et viktig ord. Ekstra utgiftene skal være da 55, ikke overskrevet 55 000 per døgn. Og da ser vi her også at vi har her ekstra utgiftene der nå. Da synes jeg at jeg har gitt dere et godt tips. Og så skal vi kort se at begge to er 250 her nå. Og skal vi kort helt avslutningsvis i oppgave D, så skal vi se hvorfor er 250 på begge to. Da må vi først løse oppgave C, og da finner vi en epsilon. Og når vi har funnet en epsilon, så kan vi se litt inn her på ligning 715 for å se om vi ser noe symmetri i ligningene med den epsilon vi finner fra oppgave C. Og utifra det så kan vi konkludere. Da håper jeg at det var en god intro. Jeg gleder meg til å se dere på øvingstime i morgen. Vi snakkes.